Statsråden var inne på energieffektivisering som et viktig tiltak, og det er vi fra Høyres side helt enig med statsråden i. Og vi vet jo at EU har sitt 3x20-mål innen 2020, hvor de skal energieffektivisere 20% av sitt forbruk. Og Norge er jo da faktisk det eneste landet som ikke har satt et eget mål for energieffektivisering. Og mitt spørsmål til statsråden er om han kan være fornøyd med en sånn situasjon, hvor vi er de eneste som ikke har satt et mål for energieffektivisering, og om han også kan si noe om hva tid vi kan ha håp om å få på plass en målsetting også i Norge på dette området. Statsråd Solheim. Nå er jeg også i denne debatten stand-in for finansminister Sigbjørn Johnsen. Det fordrer seg at jeg skal da i tillegg være stand-in for olje- og energiminister Borten Moe, og jeg kan ikke foregripe hva som blir resultatet av akkurat den prosessen. Men la meg si at jeg var i Brussel i forrige uke og hadde samtale med en serie EU-ledere, inkludert miljøkommissær Potocnik, og et av de programmene han har lansert, og det er jeg sikker på at Høyre og vi vil være enige, er veldig interessant. Det er en av de såkalte 7 pilarene i EU 2020, og det er et program for å få til en generell ressurseffektivitet, altså få mer ut av mindre, bruke alle naturressurser, bruke menneskelige ressurser, og framfor alt også bruke energi på en mer effektiv måte. Jeg tror det er en helt sentral del av svaret på de utfordringene vi står overfor på dette og mange andre områder. Ønsker Meling en ny replikk? Ny replikk, Sirin Meling. Ja, president, jeg beklager hvis jeg overvurderer statsrådens evne til å svare i denne saken, men jeg prøver meg på ny i forhold til offshore vind. Fordi den nye energiministeren ble blant annet fra Greta Stavanger sin direktør beskyldt for at han avlyser den festen som regjeringen selv har invitert til i forhold til en fremtidig satsing på offshore vind. Noe som vi vet Norge har et stort potensial for å utvikle, og som også vil gjøre oss mindre avhengig av vannkraft. Dog ligger det noe frem i tid i forhold til kostnadselementet, men det å styrke teknologiutvikling og våre leverandørmiljøer mener vi fra Høyres side er viktig. Og mitt spørsmål til statsråd Solheim er om han deler statsråd Borten Moes tanker innenfor dette med havenergi. Statsråd Solheim. Nå har jeg bare sett medieversjoner av hva Ola Borten Moe angivelig skal ha sagt om dette spørsmålet. La meg da si hva jeg mener, og ganske sikker på at han også er enig i det. Det er at offshore vind er ikke et dagsaktuelt alternativ som akkurat nå kan bringe så mye energi til Norge at det kan løse våre umiddelbare energiutfordringer. Men offshore vind er jo en fantastisk framtidsmulighet. Det ligger et gigantisk potensial der. I det øyeblikk prisen kommer ned, så kan dette gi oss stor, og det er en av de energikildene for fremtiden som det er minst vanskeligheter med. Småskala sol og offshore vind er blant de minst kompliserte. Altså, det er færrest motforestillinger mot dem. Så jeg mener definitivt at det er noe vi bør satse mye mer på. Men det er selvfølgelig som med den første bilen. Første bilen var fryktelig dyr. Når man kommer opp i masseproduksjon og løser teknologiske utfordringer, så går prisen ned, og det blir et alternativ. Og sånn har vi sett på nær sagt alle teknologiske områder. Jeg er sikker på at vi skal gå videre på offshore vind også på den måten.